Jon Eriksson matchvinner mot Nesotra Andreas. Hjertelig takk. Hva tenkte du da var passert 6-8 minutter og du får ballen på 30 meter? Nei, jeg tenkte at jeg bør vel legge inn, sånn historisk sett, men prøvde jeg da, og det var utrolig deilig at jeg kunne. Hvordan føltes det å se den gå inn I det lengste, langt, langt utenfor keepers rekkevidde? Nei, det var helt ubeskrivelig. Det er ikke så mange mål det har blitt de siste årene, men det var soleklart det deiligste. Hvordan var det å være ute på der I dag mot Nesotra? Det var veldig tungt, men jeg synes vi jobber bra. Kampen bølger utrolig mye første gang. Hawaii begge veier, masse sjanser. Og andre gang setter det seg litt mer, og jeg føler vi tar mer og mer over. Om det røde kortet kommer, så styrer vi totalt. Hva betyr det for spillegruppa nå at dere går inn I sommerferien med en seier, 11 poeng og kontakt med laget foran? Det klart, det er deilig, og det betyr kjempe mye.